Hei, i dag skal jeg vise deg en av mine absolutt favoritt Web 2.0-programmer. Det heter Slideshare.net og en delingstjeneste for presentasjoner på internett. På Slideshare, der kan man fritt laste opp presentasjoner om det PowerPoint, PDF, Keynote eller OpenOffice-presentasjoner. Så kan de laste de gratis opp til Slideshare sin server. Og så kan de du ønsker skal se presentasjonen din enten se den på websiden, eller de kan embedde presentasjonen din i en webside, eller hvis du gir tillatelse til det, så kan de laste ned presentasjonen fra internett til sin egen datamaskin og bruke det presentasjonsprogrammet man har tilgjengelig. Det flotte med Slideshare at brukeren ikke nødvendigvis må ha installert PowerPoint på PC-en sin. Den kan se presentasjonene via internett. Nå tenkte jeg skulle vise deg hvordan du går fram for å publisere en presentasjon på Slideshare. Aller først så har jeg gjort klar en presentasjon her borte til høyre. Som du ser så pleier jeg alltid i mine presentasjoner så pleier jeg å ha en referanse til hvor de finner presentasjonen min. Her ser du at jeg har lagt ut en Slideshare presentasjon. Slik at man ikke nødvendigvis må sitte og skrive ned alle URL-er i presentasjonen min, men at man får tilgang da enten direkte eller i etterkant tilgang til presentasjonen hvis det var noe interessant som kom fram i den. Nå skal jeg ta denne presentasjonen og publisere den på slideshare.net. Da må man først opprette et brukernavn og passord på Slideshare. Det gratis. Det går ut fra at du klarer å få det på egen hånd. Så har jeg logget meg inn på min Slideshare-konto. Her nå. Så går jeg på Upload. Trykker jeg på denne knappen som heter Upload. Da det jo sånn at dette en konto som man egentlig ønsker at man skal gå for en pro-versjon som koster penger, men gratisversjonen fungerer alldeles glimrende. Så jeg velger Upload her, som gratisversjonen. Trykker på den. Så må jeg gå gjennom min presentasjon, og så må jeg finne fram den PowerPoint-presentasjonen jeg ønsker å publisere. Erfaringer har jeg her. Trykker på den fila jeg ønsker å publisere, og trykker på åpne. Da begynner en sånn prosentbar å gå her på fortløpende, at presentasjonen min lastes opp. Det tar da litt tid. Da kan jeg gå inn og skrive litt redigering mens jeg venter. Jeg må ha tittelen. Jeg fornøyd med tittelen. Det lønner seg å skrive inn noen tags. Her, slik at andre kan søke seg fram og finne dette her. Jeg anbefaler deg absolutt å skrive inn tags. Så kan man skrive en utfyllende forklaring her. Det hopper jeg over den gangen her, maks 3000 ord. Så må man velge en kategori, og dette her jeg holder på med education. Og så når vi ferdig med det, så trykker jeg på Save Changes. Vi kan når som helst gå inn og forandre på dette her etter hvert. En viktig ting å få med seg her til slutt, det å la denne haka være på Allow file to be downloaded. Det veldig fordelaktig, for da kan brukeren av din presentasjon velge om man skal se presentasjonen på websida, eller laste presentasjonen ned til egen harddisk, og så se på presentasjonen. Jeg synes ofte det kan være enklere å ha den i egen PowerPoint, hvis man har PowerPoint tilgjengelig. Selve opplastingen kan ta ganske lang tid, avhengig av hvor stor presentasjonen din er. Etter at den lastet opp, så klargjøres presentasjonen sånn du ser på skjermen min nå, og så får man en grønn hake når den publisert. Og da går den automatisk videre til en webside, slik som du ser her. Det tok ganske lang tid min, 83 slides. Måten man ser på presentasjonen på å trykke på neste, på denne måten. Man kan også gå opp i fullversjon ved å trykke ned til høyre. Da får man presentasjonen, og da bruker man piltaster som man ellers gjør.
på denne måten på presentasjonen. Jeg kan trykke Escape for å bryte presentasjonen i full modus. Jeg kan trykke her på Share. Da vil jeg få opp både adressen til denne her, men også til embedded-koden som jeg kan kopiere over. Jeg skal vise deg en liten ting i forhold til denne adressen til presentasjonen. Nå tar jeg og kopierer jeg den, Ctrl-C. Så åpner jeg en ny rute, og så tar jeg Ctrl-V. Som du ser så er den adressen lang som et vondt år. Jeg pleier å bruke en tjeneste som heter Bitly. Åpner jeg enda en fane, og så skal jeg komme meg til tjenesten Bitly. bitly.com Dette er en tjeneste der man kan få korte URL-er, ofte brukt på Twitter. Jeg bruker den også i forhold til SlideShare. Jeg anbefaler her å ha opprettet et eget brukernavn og passord som jeg allerede har gjort. Og så står det her oppe, paste a link here. Så klikker jeg på den. Og så tar jeg Ctrl-V og limer inn den adressen jeg kopierte i stad. Og da får jeg opp en veldig mye kortere link. Ser dere det her? Er da linken i stedet for dette lange fæle som kom ut av SlideShare. Så jeg anbefaler for kort linken med Bitly, og så kopierer man den, og så kan man da lime det inn på det stedet man ønsker å bruke det. Jeg kan også i SlideShare velge om jeg vil dele presentasjonen på Twitter, Facebook eller e-post ved å klikke på disse knappene her. Nå har jeg gått inn på en visning slik det ser ut for de aller fleste når de ser denne presentasjonen på SlideShare. Og det jeg skal egentlig bare vise her, det er også at det finnes en mulighet som heter Download. Hvis du husker så hadde vi på en hake i stad at brukeren fikk lov til å laste ned presentasjonen. Og hvis du går her på Download så har du muligheten til å laste ned presentasjonen ned til din egen datamaskin. Det kan av og til være ålreit. Da ser du her nede at han automatisk laster ned presentasjonen til en PowerPoint-fil som jeg kan dobbeltklikke på og få opp i PowerPoint hvis det er ønskelig. Man må absolutt ikke gjøre det, det går helt fint og sent på nettsida, men her har jeg lastet den ned fra SlideShare og kan bruke den på egen datamaskin. SlideShare er også et sosialt nettverk. Hvis du titter her når jeg har gått inn på min personlige side, og her kan du se hvem jeg følger og hvem som følger meg. Hvis du følger meg på SlideShare så vil du automatisk få en beskjed når jeg har lagt ut en ny presentasjon. Og innenfor mennesker som jobber innenfor det samme temaområdet, så kan det være veldig greit å vite når en av mine kollegaer på en annen universitet eller høyskole har lagt ut en ny presentasjon innenfor et tema jeg liker. Så man kan abonnere på andres presentasjoner, og her vil jeg alltid få opp de nyeste presentasjonene fra de menneskene som jeg er venner med eller som jeg følger. Det er veldig praktisk når man er i et akademisk miljø å følge andre som legger ut presentasjoner og ikke bare sine egne. Da håper jeg du har fått en liten smakebit av slideshare.net, en av mine favorittjenester på nettet. Lykke til med din bruk!